Vi har jo en utrolig flott natur her, selv om vi gjerne er plaget med mye dårlig vær på Vestlandet. Så er det litt fascinerende å fare på disse veiene våre også. Her er det langt ned i sjøen. Det er ikke så veldig mye som tar imot de bilene som legger seg ut på kanten. Så det å kollidere med en stor lastebil her, det vil være en tragisk opplevelse. Nå er vi ombord i ferja fra Tørvibygd til Jondal, og så skal vi få sette ut fjorden da for å levere fisken vår. Jeg er født og oppvoksen i Hardangerfjorden, i Tørvibygd, 5 meter fra sjøen. Vi lå jo på kaikanten og fisket med når vi var unge. Far min han var jo flittig å reise på sjøen hver gang han hadde fri. Det har vært på middagsmaten vår i alle dager, det har vært på bordet vårt. Da kjøpte jeg fiskevin i 1987. Begynte å kjøre på levende fisk. Veiene vi har å kjøre på her, de er smale, trangt. Trafikken på sommeren er jo veldig stor, det er masse turister. Og det gjør jo til at det er vanskelig for oss som skal kjøre på disse veiene, bruke disse veiene til å komme fram. Det er nok så mye ras som kommer ned i liene våre, og mange plasser som er farlige å kjøre på. Veinettet vårt er slik skapt at her må en ta hensyn. Og sånn som du ser her også, så er det jo ikke noen som bryr seg om støypekanten en halv meter høy, eller ja, her er jo veldig enkelt for en personbil å hoppe over kanten her. Du kan ikke sitte og drømme deg vekk her, du må følge med på hva du holder på med hele veien. Og det er da jeg sier at du skal følge litt med på hva som skjer fremom deg. Nå så vi bussen opp i lia der. Nå vil vi prøve å finne en møteplass. Men her er jo mulighetene. Her stopper vi. Vi kjører masse kveiteyngel, og den har jo en veldig høy verdi. Da kjører vi 100 000 fisk på et last, og så er vi oppe i 3,5–4 millioner kroner. pH er viktig, oksygen selvfølgelig. Temperatur på vannet er kjekt å følge med på. Og har vi et par hundre kilo, 220–30 kilo med fisk i hver tank, så er det ikke mer enn 5 minutter når vi kjører her nå med 12–13–14 grader temperatur på vannet, så vil den fisken komme til å dø for oss. Så det er veldig lite å gå på. Vi har jo en utrolig flott natur her, selv om vi gjerne er plaget med mye dårlig vær på Vestlandet. Så er det litt fascinerende å fare på disse veiene våre også. Jeg synes det er litt spennende også. Det er jo litt utfordrende å være på slike plasser. Det har vært mange tunge tak og mange lange dager, og masse utfordringer med det vi holder på med. Men jeg hører til Hardanger, det er her jeg er født og oppvoksen, og her skal jeg være. Her skal jeg dø også.